Hei alle sammen, og velkommen til min YouTube-kanal. Jeg heter Camilla, og du ser på Camillas yoga. Liten egen reklame. Jeg har vært med på å starte et selskap som heter Niala Pansi. Vi har laget våre egne yogamatter. De er resirkulerbare. De har et antisklig grep. De er bredere og lengre enn en standardmatte. Og de har en tykkelse som skal beskytte de fleste ledd. Så gå inn på www.nialapansi.com og sjekk ut våre matter i dag. I dag skal vi gjøre en flexibility flow. Det er en kort liten økt som du kan gjøre når som helst, hvor som helst, så ofte du ønsker. Vi går gjennom hele kroppen i dag på ganske kort tid, så la oss bare begynne. Vi starter i barn i dag, starter i barn med V-bein. Så la oss komme oss over på alle fire. Tærne sammen, knærne fra hverandre. Åh, vi synker inn her. Rumpa mot hælene, lener overkroppen ned, panna nærmere gulvet. Og du kjenner at du finner pusten her. Legg merke til hvordan du har det akkurat nå. Kjenner etter om det er noe du kan gi slipp på, både tanker og i kroppen. Prøver å gi slipp på de spenningene som vi går rundt og bærer på. Vi starter alltid med lukkede øyne for å gi oss selv litt tid til å samle oss, til å lande i øyeblikket, til å lande på matta. Så må vi enda mer ut av praksisen som vi skal begynne på straks. Gi deg selv disse øyeblikkene her. Hvis du kjenner at du blir utålmodig, så betyr det bare at du har veldig godt av å ligge her. Vi tar to pust til. Herfra kommer vi opp på alle fire, samler knærne litt. Vi går armene frem og begynner å senke både panna og bryst ned mot gulvet. Vi skal inn i valpen. Så kanskje panna di treffer gulvet, kanskje haka treffer gulvet. Kanskje du til og med kommer opp på fingertuppene for å skape enda litt mer dybde og synke inn i her. Rumpa er rett i været, knærne er i ca. 90 grader. Og vi kjenner at vi trekker navlen litt inn. Vi skal åpne opp helt øverst rygg og skuldre her. Hvis du ønsker en litt mer intensitetsvariant for skuldrene, så bøyer du albuene, tar hendene sammen og beveger hendene over hodet. Da vil du kjenne at bevegelsen eller strekken går fra ryggen og litt mer inn i skulderen, i hvert fall for de fleste av oss. Det kan være det varierer litt akkurat hvor det strekker i hver posisjon, nettopp fordi at vi er bygd forskjellig og fordi vi er på forskjellige stadier i prosessen med å skape og åpne opp i kroppen. Strekker hendene, trekker navlen inn, puster inn til alle fire, krøller tærne sammen, og vi kommer inn i en downward facing dog. Aktive skuldre, rett linje fra håndleddet til hofta, og vi begynner å gå hunden. Bruke pusten her. Vi skal ta et par bølger, så løfte tærne opp av gulvet, krumme ryggen, puste inn frem til en høy plankevariant, bøye knærne, sveie ryggen og puste ut tilbake. Tre runder til, puste inn, komme frem, puste ut tilbake. Sterke arme, sterke skuldre, trekker navlen inn. Vi skal sveie ryggen og bøye knærne for å åpne opp i virvelene, i ryggsøylen. Og vi kommer tilbake til en downward facing dog. Herfra tar vi en tiger flow, så vi puster inn, løfter høyre ben opp i taket, puster ut, bøye kne. Puster inn høyre fot på utsiden av høyre hånd. Puster ut høyre hånd til taket. Puster inn høyre hånd ned. Puster ut høyre fot til taket. To runder til, puster inn. Puster ut. Og inn. Og ut. Siste runde.
sterk i venstre armen. Kjenn at det twister og åpner opp strakt bakbein. Og høyre foten ned til gulvet, og vi bytter side. Herfra løfter vi venstre foten opp i taket, puster inn her, puster ut, bøyer kneet. Puster inn venstre fot på utsiden av venstre hånd, puster ut, venstre hånd i taket. Puster inn hånda ned, puster ut, trebent hund. Puster inn, kommer frem, sterk i skuldrene, sterk i kjernen. Puster ut, armen løftes, puster inn, hånda ned. Puster ut, tilbake. Siste runde. Og vi kommer tilbake til en downward facing dog. Herfra skal vi puste inn i det vi ruller frem til en høy planke. Puster ut i det vi senker hofta ned mot gulvet her, stramme setet. Puster inn halvveis. Puster ut. Downward facing dog. Så, puster inn, kommer frem. Puster ut og ned. Puster inn og ut. Så, når vi kommer frem her, så senker jeg hoftene, strammer setet, skuldrene vekk fra ørene. Og tilbake, da sender jeg hælene ned, halebenet opp. Og siste gang. Denne gangen endrer vi posisjon på føttene. Og vi kommer tilbake til en downward facing dog. Herfra kan du se frem mellom hendene. Ta et stort skritt frem. Vi skal inn i en squat posisjon, så føttene er utenfor. Hendene, tærne peker ut, hælene peker inn. Jeg tar tak under tærne, og jeg strekker på knærne så mye jeg klarer. Herfra skyter vi hoften mot høyre. Puster inn til senter. Puster ut over andre siden. Puster inn. Og ut. Prøv å slippe hodet. Og kjenn at vekten av hodet henger tungt. Nå begynner vi å få masse blod til hodet. Det har hjernen vår godt av, så prøv å bare puste deg gjennom. Hvis du blir litt svimmel, så går det også an å sette seg ned. Vi kommer til senter, puster inn, puster ut, slipper fingrene og setter oss inn i en squat. Så vi puster inn, strekker, puster ut, squatter ned, brystet frem, skuldrene tilbake, puster inn. Se mellom beina og rett opp i ryggen på vei ned, trekker navlen inn. Tre ganger til. Prøver å løfte blikket fremover, slapper av i nakken. Og skuldrene der. Ta en siste gang. Og herfra løfter vi opp. Vi går frem. Vi går føttene sammen. Trekker navlen inn og ruller opp på ett inn- og utpust. Kommer hele veien opp, armene over hodet, puster inn her, og puster ut hendene foran hjertet. Puster inn, puster ut. Herfra puster vi inn, trekker, har armene over hodet, puster ut, stuper frem. Puster inn halvveis opp, rett i ryggen, puster ut, overkroppen henger. Høyre benet bak, stort skritt, kneet til gulvet. Og vi kommer inn i lav utfallsposisjon. Kneet rett over ankelen her. Vi skal ta en liten flyt her også, så vi puster inn hendene til gulvet. Puster ut, strekker fremste kne så mye vi klarer. Puster inn, kommer frem, puster ut, opp. Her skal du strekke på hofteleddsbøyen på høyre. Så len deg litt opp og tilbake hvis du har behov for det. Puster inn. Og utprøv å rette opp i ryggen så mye du klarer. Puster inn
Og bruk god tid. La pusten vare lenge, så får vi ekstra mye ut av bevegelsene. Strekke bakside, ben og rygg her. Kommer frem. Og opp. Og vi tar en runde til. Og hendene ned. Vi kommer tilbake til en planke. Herfra legger vi oss ned på magen. Albuene 90 grader, hendene utenfor. Skulderbredde avstand. Vi puster inn, ruller opp. Strammer rumpa hvis vi ønsker. Og puster ut, kommer ned. Puster inn og opp. Ser over høyre skulder. Puster ut og ned. Ruller opp her. Se over venstre skuldrene, eller vekk fra ørene. Og puster ut, kommer ned. Hendene under skuldrene. Og vi kommer tilbake til en downward facing dog. Gå føttene litt nærmere hendene her. Og du kan gå eller trå ut hunden her i ca. 5 pust. Og vi løfter høyre foten opp, bøyer kneet, tar med foten frem, plasserer den mellom hendene. Senker venstre kneet til gulvet, og hendene over hodet. Synk inn i hofta, pass på at fremste kne er rett over ankelen. Vi skal strekke på fremsida her. Så en liten flyt, vi puster inn. Puster ut, løfter tærne, kneet er bøyd eller strak, så lenge vi kjenner det på bakside ben. Puster inn. Og ut. Puster inn. Og ut. Vi har 2 runder til. Så her er det lurt å bruke utpustet der det strekker seg mest, så kroppen virkelig får mulighet til å åpne seg opp. Og hendene kommer ned. Vi kommer tilbake til en planke. Og vi tar en vinyasa her, så vi lener vekten frem i tærne, puster inn, puster ut, albuene halvveis ned til 90 grader, puster inn, ruller over tærne, trekker deg frem, kun hender og føtter i gulvet, og vi puster ut, downward facing dog, kjempefint. Herfra skal vi gå, trå eller hoppe til en sittende stilling. Strekke beina fremfor oss. Vi skal inn i en forward fold. Så her liker jeg å ta tak i setemusklene. Dra de litt bakover, så får jeg litt mer space. Jeg liker å ha beina litt fra hverandre. Du kan ha de samlet hvis det kjennes bedre ut for deg. Knekk litt i knærne hvis du har behov for det. Puster inn armene opp. Puster ut, kommer frem. Så denne posisjonen her strekker hele baksiden av kroppen. Både beina og ryggen. Hvis du har fleksibiliteten i kroppen, så kan du strekke på knærne og begynne å sende tærne vekk fra deg. Da kan du puste inn, komme opp. Puste ut, trekke frem eller holde her. Du kan også la føttene være flekset og prøve å komme enda lenger ned. Hvis du ikke kan nå tærne eller føttene med strake knær, så holder du en knekk i knærne her. Prøv å se ned mellom leggene for å forlenge nakken her også. 2 pust til. Vi kommer opp til en sittende stilling. Vi skal legge oss ned på ryggen for siste posisjon. Fordi vi har en kort økt, det vil si at mest sannsynlig så har du valgt den i timen fordi det var litt lite tid. Så vi slår 2 flyre og en smekk. Vi tar avspenning og en gynøvelse samtidig. Så du skal få ta fotsålene sammen inntil hverandre. Så nærme deg du kommer. Du trenger ikke å være helt inntil. Og la knærne bare falle ut til siden. Det skal kjennes ok ut for korsryggen, og så skal du kjenne det i hofta her. Denne øvelsen her strekker innside lår, utside lår. Vi åpner, har en utover rotasjon i hofta.
Armene langs siden av kroppen eller på magen, helt nederst. Og vi lukker øynene. Denne posisjonen er hentet fra yin-yoga. Yin-yoga er en passiv yogaform som kombinerer kinesisk og indisk tradisjon. Her så jobber vi med bindevev og ledd. Vi går litt dypere inn i kroppen her. Yin-yoga trenger tid på å åpne opp i kroppen. Så her er det tyngdekraft, tid og pust som gjelder. Også fint å smøre seg litt med tålmodighet, som det er med alle typer fysisk aktivitet, også fleksibilitetstrening. Så bare legg merke til pusten. Kjenn at du lander litt. Så vi tar oss også tid til denne biten av praksisen. Når du er klar for det, så begynner du å bevege litt på fingrene og tær. Du vil gjerne hjelpe lårene å samle seg med hjelp av hendene dine. Det kan knirke litt i hofta på vei opp, det er ikke noe farlig. Når du er klar for det, så trekker du knærne inntil kroppen. Etter hvert finner en behagelig stilling på høyre side av kroppen. Herfra kan du hjelpe deg selv opp til en sittende stilling med hendene foran hjertet. Du må gjerne holde øynene lukket. Hvis du ønsker en litt lengre savasana, så har jeg en egen video på det. Lukk øynene, bøyer hodet frem. May all beings be happy and at peace and free from suffering. May you be happy and at peace and free from suffering. Namaste. Tusen takk for i dag. Jeg håper du likte videoen og at du likte denne flyten. Gi meg gjerne en tommel opp hvis du gjorde det. Klikk subscribe på min kanal, så hjelper det meg utrolig masse. Og legg igjen en kommentar hvis du har noen ønsker, tips eller triks. Så ses vi i neste video.